I 1988 var Rose på Nordisk Kvinneforum. Og der hørte hun en tekst om en drøm om en inkluderende kirke. Og de ordene traff Rose. Og hun brukte deler av den teksten i mange sammenhenger. Hun jobbet med setningene, firte, fant dybden, og til slutt ble det en tekst som hun presenterte i boken sin, Hopes 3. Og nå velger vi å kalle den Roses drøm om kirken. Og vi takker Rose for at hun klorte seg og oss fast til den drømmen. Jeg har en drøm. Jeg har en drøm om kirken. Jeg har en drøm om en kirke, en fri kirke med åpne dører under en åpen himmel, der fromheten ikke graderes, der ingen er redd for å bli utstøtt. En fri kirke uten diskriminering og undertrykkelse. En fri kirke der dogmer ikke brukes til å binde. En fri kirke uten fremmedhat eller angst for det ukjente. Jeg har en drøm om en kirke som ser naturen som hellig, som verner om jorden og alt det skapte med moderlig kjærlighet. Jeg har en drøm om en kirke der mennesker samler seg rundt Jesus, der det er bruk for alles evner, der alle er med på å lage festen når livet skal feires. Der den som kan preke, får preke. Uavhengig av kjønn eller hudfarge, der den som vasker gulvet har samme verdi som en biskop. Jeg har en drøm om en kirke der det virkelig er sant at det ikke gjøres forskjell på folk. På grunn av nasjonalitet, kjønn, seksuell legning eller posisjon i samfunnet. Jeg har en drøm om en kirke der tro og tvil er som lys og skygge. Der noen flykter og blir borte. Og der det er rom for å komme tilbake. Og mennesker blir født på ny. Jeg har en drøm om en kirke som har profetiens gave. Som alltid taler i svake sak, og som sprenger undertrykkelsens lenker. Jeg har en drøm om en kirke, en kjede av mennesker som hånd i hånd binder kloden sammen fra pol til pol, som et livets og fredens symbol.